Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom og serien min Nina Syrom. Dette er første del av en serie hvor jeg skal vise dere hvordan dere syr Union 1045 anorakken, som er veldig, veldig stilig. Jeg har et samarbeid med Stoffdronning i denne serien, sånn at dere som er med nå når det går live, dere vil få rabatt på stoff og mønster som dere trenger til denne jakken. Aller først vil jeg bare vise dere noen motivasjonsbilder, for jeg er altså så fornøyd med anorakken min. Så ta en titt her og se om du tenker deg at dette er sannelig noe for meg. I denne videoen så skal jeg vise hva dere trenger å vite før dere går i gang med en bestilling eller innkjøp. Og så vil jeg vise dere litt forskjellige stoffkvaliteter som jeg tenker meg kunne vært fin å sy en anorakk i. For en anorakk kan jo brukes til veldig mye, og avhengig av hva stoff du bruker, så vil du få et helt forskjellig uttrykk. Så jeg har funnet en del gøye alternativer som jeg skal vise dere, sånn at dere kan vurdere hvordan dere ønsker deres anorakk. Men først så går vi til utstyr som vi trenger. Og det aller første du trenger selvfølgelig, det er jo mønsteret. Og det som er tilknyttet et mønster, det er jo blyanter, eller blyant, og det er mønsterpapir. Dette er et mønster som må tegnes av, og da pleier jeg å bruke et vanlig tynt mønsterpapir, og dette er sånn du får tak i alle stoffbutikker og sybutikker. Det er ikke veldig dyrt, du får det på store ruller, ofte 10 meter. Så det bruker jeg når jeg tegner av vanlig mønster. Jeg har også et tykkere papir som jeg bruker når jeg tegner andre mønstre, det kunne jeg også ha brukt. Når jeg tegner av mønsterdelene mine, så merker jeg alle helt nøyaktig. Og da skriver jeg ut et prosjektark for hvert prosjekt jeg holder på med. Dette arket laster du gratis ned fra nettsiden min. Du går på downloads, og så finner du, det står syjournal eller syplanlegging eller noe i den duren. Der finner du dette arket, så du kan laste ned og skrive ut så mange ganger du vil. Så for meg, så er prosjektet anorakk. Det var fra, jeg har satt datoen til å være i oktober, for det er da vi har kurset. Hvilket mønster det er, og størrelsen jeg har sydd, og målene mine, sånn at jeg har det til jeg eventuelt skal gjøre det igjen, og da vet jeg om jeg må gjøre noen endringer. Så noterer jeg ned nummeret på delene, og hva slags deler det er, og hvordan de skal klippes. Så for eksempel, mønsterdel nummer 1, det er bakstykket. Jeg skal klippe 1 mot brett, altså stoffet skal være brettet, sånn at del blir dobbelt så stor. Men bærestykket, det er altså de 2 sidepanelene her øverst. Der skal jeg 2 stykker, og de skal være speilvendt. Så når jeg er ferdig, da har jeg fylt ut det arket mens jeg tegnet mønsteret. Og når jeg er helt ferdig med prosjektet da, så legger jeg alle delene bare inn i plastmappen sammen med dette, og da er det ferdig. Da kan jeg bare legge det vekk. Jeg har også skrevet på stoffforbruket mitt, og hvor bredt stoffet var. Når jeg syr denne anorakken, så har jeg 2 sakser. Jeg har 1 papirsaks og 1 stoffsaks. De blander jeg ikke. Dette er faktisk den gamle stoffsaksen min, men den var begynt å bli dårlig. Så den fikk et nytt liv som papirsaks, og dette er den nye stoffsaksen min. Noen deler kan du også skjære med rullekniv. Bare pass på at når du gjør det, så har du en matte under, at du ikke finner på å gjøre det på gulvet eller på stuebordet. Vær obs hvis du bruker rullekniv på klær, på klessøm, ha matte under. Så har jeg forskjellige måter å merke på, og akkurat på anorakken så har jeg bare brukt 2. Jeg har brukt dette som er en sånn merkeblyant så du kan fylle inn refill-kritt i, så det blir på en måte som en slags trykkblyant. Og så har jeg brukt dette som en sånn
kritthjul, tror jeg det kalles, som her er det et hjul som går rundt, og inni her kan du fylle refill med kritt. Det må jeg snart gjøre, ser jeg. Og når du da drar den av gårde, så setter du igjen en tynn, fin krittstrek, og den er veldig lett å børste vekk etterpå, som kan være både fordel og ulempe, for når du merker med den da, så er det lurt også å sy det ganske raskt, sånn at du ikke jobber så mye med stoffet at merkene er vekke. De krittene som kommer inni her, de får du i forskjellige farger, så faktisk har jeg en sånn som er hvit, og så har jeg vel en rød. For nåler trenger du, men stoffet mitt, jeg sydde i den som var heavy canvas, det er altså så tettvevd at jeg hadde kjempeproblemer med å sette nåler i. Da er klyper tingen. Og klyper, det er også tingen hvis du syr i for eksempel softshell, eller noe regnstoff, eller noe sånn sportstoff som skal være vanntett. Ting du ikke vil ha hull i, da er det klyper. Og det finnes mange forskjellige klyper, og har du ikke sånne klyper, så kan du faktisk også bruke klesklyper. Det er faktisk ikke noe problem, det er bare det at det blir veldig stort. Sytråd. Jeg har en vanlig sytråd, og så har jeg en Gutermann-tråd som er veldig tykk, som jeg har brukt til stikkningene, sånn at de skal bli fine og tydelige. Og tråd, og når vi er inne på tråd, så er det nål. Du kan sy sammen med som regel vanlig synål. Det kommer litt an på hvilket stoff du bruker. Men hvis du syr toppstikninger, så kan det være lurt å ha en nål som heter toppstitch. Den gjør at det blir litt penere med toppstikningene. Men et annet tips også, det er en nåltype som heter Microtex. Den er veldig tynn og veldig fin, og jeg angrer egentlig litt på at jeg ikke brukte den, for jeg så det at jeg fikk litt problemer med det veldig tykke stoffet og den veldig tykke tråden. Så det ser helt fint ut på forsiden, og det er jo ingen andre enn meg som ser inni, men jeg ser det at noen steder så dro overtråden seg ned, og det er fordi at motstanden var så høy når det skulle opp igjen, så jeg skulle kanskje rett og slett brukt en Microtex-nål, men det så jeg ikke før etterpå. Ja, sprettekniv i en eller annen form. Det er jo min aller beste venn på syrommet. Og så har jeg en limpenn. I og med jeg hadde problemer med å sette nåler i stoffet, så brukte jeg altså limpenn, for eksempel der hvor jeg skulle plassere lommen, før jeg skulle sy fast, for jeg klarte ikke å sette nåler. Og det skal du også passe på hvis du syr i softshell, eller som sagt disse stoffene som ikke bør ha hull i seg, så er limpenn et godt alternativ, og disse her kommer også med refill, så når den er tom så får du kjøpt sånne løse patroner til å sette i. Et annet alternativ er faktisk å feste delen på stoffet med teip. Da har jeg pleid å bruke egentlig maskeringsteip. Jeg synes den sitter ganske bra, men på noen ting så har jeg også brukt helt vanlig sånn teip fra kjøkkenskuffen. Ja, da var det en siste ting. Nei, det er ikke helt sant, fordi at du trenger også glidelås, og du trenger anorakksnor, avhengig om du ønsker da en snor inn i hatten, og om du ønsker en anorakksnor rundt livet. Glidelås til alle modeller. Så kan du velge der hvor anorakksnoren skal komme ut, om du vil sy knapphull, eller om du vil sette i maljer. Og min mening der er jo at jeg synes det blir litt mer sånn proft når jeg setter inn maljer. Så jeg liker å bruke maljer der jeg kan, i stedet for å ha knapphull. Og hvis du kjøper da en pakke med maljer, så kommer de i et sånt sett. Her i denne så var det altså 40 stykker i, og du må finne ut hvilken diameter du vil ha. Jeg har brukt 5 mm, og det trenger du bare å skalere i forhold til den anorakksnoren du skal bruke. Jeg teiper de igjen til bruk. Jeg liker å feste maljer med tang. Jeg er veldig glad i denne primtangen. Den funker veldig bra. Jeg har hatt den i mange år, og jeg har mange filmer som viser hvordan du bruker den. Jeg kan linke de under. Men du trenger ingen tang, fordi at du får alt du trenger i dette settet. Nå skal vi se. Så inni her
så følger det med. Dette faktisk en liten, hullstanser. Og dette en liten beskyttelse. Så det du kan gjøre da, at du legger stoffet ditt oppå, altså den under stoffet der hvor du skal hulle, og så setter du på denne her med den hule siden ned. Det en liten kniv der egentlig. Sett den på, ta en hammer og slå til. Så har du fått akkurat passe hull i forhold til størrelsen på maljene. Så følger det med 2 innsatser for å presse maljene, og et verktøy her, så du kan sette de inn i hver sin side. Og så tar du maljene inn i sånn som du skal med stoffet, sammen, igjen, hammer og slår til. Disse delene passer jo også i tangen din, sånn at du trenger ikke kjøpe noe ekstra da hvis du har en tang, da følger det med i den pakken. Til slutt, det holdt jeg på å glemme, så trenger du strikk hvis du ønsker strikk rundt håndledden i ermene. Når jeg ble ferdig med min, så jeg det at jeg kommer ikke til å trenge det, eller jeg hadde rett og slett ikke lyst til det, men det en avgjørelse du kan ta helt til slutt. Men da trenger du strikk også. Og alt står på mønstersiden, og den skal jeg også linke under, så jeg skal linke egentlig alt. Du må også legge til sømmon på mønsteret. Mønsteret kommer helt uten sømmon. Da bruker jeg linjaler, men jeg jo også veldig glad i dette sømmometeret mitt. For her ferdige 1 cm, 1,5, 2 cm, 3 cm, 4 cm, og her den skalert opp til 6. Så den synes jeg veldig enkel å bruke når jeg skal legge til sømmon, særlig i buete, sånn som ermeåpninger og sånn. Den synes jeg veldig grei, for da bare legger jeg den rundt, så lager jeg noen prikker, og så har jeg noe å gå etter. Du trenger symaskin selvfølgelig, og den symaskinen den må kunne sy rettsøm og zigzag. Det de eneste sømmene jeg har brukt på hele anorakken. Til symaskinen din så anbefaler jeg på det sterkeste at du har en glidelåsfot. Det gjør arbeidet med glidelås veldig, veldig mye lettere. Du kan også bruke en overlock i stedet for zigzag, men det faktisk noen steder på denne anorakken som blir så himla tjukt. Særlig akkurat der med den lommen. Der det så mange lag med stoff, og avhengig av hva stoff du bruker da, så kan det være en liten utfordring selv for en overlockmaskin. Men zigzag alltid uansett din beste venn. Da skal vi gå over til å se på stoffalternativ som jeg tror hadde blitt kanonfine anorakker. Du går til stoffdronning.no. Når vi har denne samsømmen nå, så vil det for en kort periode være mulig å gå til den fanen som heter mote, og øverst der så vil det ligge en kategori som heter Nina syr om, hvor du vil finne alle disse stoffene samlet. Men hvis du vil kikke på de før de ligger der, og etter de har lagt der, så skal jeg vise deg hvordan det ser ut. Du kan velge å gå inn via, for de fleste stoffene her ligger under mote, og noen ligger på boligtekstil. Eller du kan skrive direkte inn i søkefeltet hva du vil se etter. Så det første alternativet jeg vil foreslå jo selvfølgelig softshell. Og da kan du bruke absolutt alt av softshell. Her veldig mange muligheter. Det faktisk kommet noen veldig gøye nye her som på en måte strikket, men fremdeles så har de samme egenskapene. Og softshell, det altså vannavvisende og vindtett, og de aller fleste har en flis bakside, så du trenger strengt tatt ikke noe mer fôr i en softshell-jakke. Så her mange muligheter med farger og mønstre, og ensfargete. Så softshell et bra alternativ. Så det som heter Double Face Poplin. Det et veldig morsomt stoff. Jeg har faktisk kjøpt selv denne, som beige på den ene siden, og litt sånn oransje på den andre siden. Jeg tenkte faktisk jeg skulle sy med en sånn form for trenchcoat eller jakke av den. Den veldig tynn, vindtett, vanntett, og det står som et tips her, at du også kan bruke denne i øreområder på luer, sånn at det ikke skal blåse gjennom. Og det blir jo litt sånn smårester når en driver og syr, så alle de restene jeg får herfra kommer jeg til å bare legge i en pose og ta godt vare på til sånne små ting. Men det var altså den som heter Double Face Poplin.
Det nesten som jeg vurderer om jeg skulle egentlig sydd meg en anorakk i denne her. Den virkelig, virkelig fin. Så det noe morsomt, og det noe som heter vindstopper. Dette jo ikke kanskje typisk det du tenker på når du tenker anorakk, for vi jo litt, i hvert fall jeg litt sånn på den der gammeldagse fjellanorakken. Men dette altså et sånn her syltynt materiale, som det sånn du klarer å pakke det sammen i en sånn pitte liten pose. Jeg tror dette hadde vært veldig praktisk, altså sånn hvis du mye på tur, eller reiser mye, eller trenger å ha med deg noe vindtett og vannavvisende, så du bare har i vesken, i en liten pose, så dette tingen. Det eneste jeg vil si at du må tenke på da, det det at du bruker mikrotekstnål, og at når du bestiller glidelås, så må du bestille en tynn, liten glidelås, altså med plasttenner. Ikke bestille en stor, sånn med metalltenner, for da blir på en måte glidelåsen det tyngste på hele plagget. Så bruk da en lett, tynn glidelås. Men dette en veldig artig stoff. Og så det, nå skal vi se, det heter altså skinnlukk regntøy, men det et sånt vannavvisende stoff dette også, som ser ut som det har en litt sånn matt overflate. Det tror jeg også kan bli veldig, veldig fint i anorakk. Og så det som heter dry oilskin. Det altså på en måte en olje- og fettbehandlet bomullslerret, som veldig ok. Her skal du passe på at du ikke på noen måte vasker stoffer før du begynner å bruke det, fordi at da vasker du vekk den impregneringen. Så oilskin-produkter som du har sydd, de skal vaskes så lite som mulig, helst bare tørkes med litt sånn fuktige kluter. Jeg har sydd meg tidligere både en anorakk og en ryggsekk og en veske. Det jo nå 4 år siden. Jeg brukte kjempemye, fremdeles like bra. Så oilskin et spennende produkt å jobbe med. Mange sier at du ikke kan stryke i oilskin, og det selvfølgelig bare tull. Du kan selvfølgelig stryke i oilskin, men du må ha bakepapir over og under og la det kjøle seg helt ned etterpå, sånn at ikke oljen lekker ut. Og jeg gjorde det, for når jeg fikk oilskin-stoffet mitt, den gangen så måtte jeg bestille det fra England, for det var ikke så lett å få tak i Norge, så kom det med veldig mange bretter som kom liksom midt på plagget. Så de bare strøk jeg mellom bakepapir, og så ble det helt fint igjen. Så, men som sagt, altså det vanligvis ikke nødvendig da, for du kan egentlig bare fingerbrette. Så oilskin et alternativ. Så det denne Heavy Canvas, det den som jeg har sydd i. Og når den heter Heavy Canvas, så det helt riktig, den skikkelig heavy. Så den blir en solid, fantastisk flott anorakk. Jeg kjempefornøyd med min. Men bare vær klar over at den tung, og du må sy forsiktig der hvor det blir veldig mange lag. Men det jo bare å sy rolig, så det går jo også fint. Og her masse farger å velge mellom. Mange muligheter. Jeg tror også, men det fordi at dette min preferanse, jeg tror det hadde vært veldig stilig å hatt en sånn anorakk i kordfløyel. Og kordfløyel, jeg synes det et flott materiale, for jeg rett og slett bare liker det. Så her må du bare passe på at du legger alle delene samme veien på stoffet, for hvis ikke så får du glansforskjeller i det. Og ellers ikke det så mye å tenke på med kordfløyel. Det fint det, altså. Eller, det synes jeg. Og så har jeg også funnet en annen som heter Canvas Calvin, som en litt tynnere som bomullscanvas. Og den også har masse farger og mange muligheter. Jeg håper du ble inspirert til å være med og sy anorakk. Jeg håper at du fikk noen ideer, og at du vil tenke gjennom hva stoff du vil bruke i anorakken din, og ikke minst så kommer det an på hvordan du vil bruke anorakken. Nå har du fått det jeg kan gi deg informasjon før du går i gang med en bestilling. Så sjekk beskrivelsen under filmen her på YouTube, der legger jeg mye informasjon. Og så hvis det noe du lurer på, så spør du.
Hvis du ønsker å være med i selve prosjektet og få rabatt og stoffdronning, så må du melde deg inn i inspirasjonsgruppen min på Facebook, Nina Syrom, inspirasjonsgruppe. Denne serien fortsetter i oktober, når vi går i gang med selve samsømmen. Da skal vi tegne mønster og klippe ut mønsterdeler. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp. Jeg håper at du blir med videre, og så ses vi snart. Ha det bra!